Jeg jo født og oppvokst her I Lofoten, og har I bunn og grunn alltid vært innstillt på at jeg vil ikke ha oljeboringer hit. Starter man oljeboring utenfor Vesterålen og Lofoten, så vil man kanskje endre identiteten til hele regionen, sånn at I forhold til turistnæring og sånne ting, så har man I grunn skått seg I foten, for å si det enkelt. Ja. Det må være mulig å leve sammen med olje og fisk. Sånn ser jeg det. Det ville være både djupt umoralsk og direkte dumt. Olja nødt å ligge. Det vi skal satse på fisken, naturvernet, reiselivet og vårt globale ansvar. Spørsmålet om oljeutvinning I Lofoten har lenge vært et konfliktfullt tema I norsk offentlig debatt. Sterke næringsinteresser I konflikt med miljøvern og lokale interesser. Etter hvert som debatten har rast, har stadig flere spørsmål og påstander vært sett opp mot hverandre. Den ene ekspertuttalelsen slår den andre I hel, slik at folk flest sitter igjen med flere spørsmål enn svar. Kan vi stole på at ekspertene tek de rette beslutningene? Dersom ikke, hvordan kan lokalbefolkningen være hørt? UncAP et forskningsprosjekt I regi av Universitetet I Bergen og Havforskningsinstituttet. Prosjektet skal se på tryggleiken knyttet til oljeaktivitet I Lofoten, og har kartlagt tanker og ønsker som lokalbefolkningen I Lofoten har for fremtiden. Den politiske prosessen rundt Lofoten den har vært understøttet av ulike ekspertutredninger så langt, og det veldig bra. Samtidig det en del kjente problemstillinger knyttet til det. For det første så må vi si at slike utredninger de utelater gjerne noen dimensjoner som allikevel viktige, og det for eksempel slike ting som lokal identitet, lokale tradisjoner og så videre. For det andre så har slike utredninger en tendens til å fremstille vesentlige usikkerhetsmomenter, som om det dreier seg om en slags sannsynlighetskalkyle av risiko. Og vi kan bli forledet til å tro at her det små sannsynligheter for at noe kan gå galt, og det kan vi styre med teknologi. Og for det tredje så det slik at slike utredninger ofte kan fremstille problemstillingen på en måte som allerede påvirket av ulike interessekonstellasjoner, og der vil også være misvisende. I juni 2013 gjennomførte forskerne en workshop I Lofoten. Her fikk lokale stemmer slippe til med synspunkter sine. Med denne workshop så har vi prøvd å utvide diskusjonen rundt dette med oljeutvinning I Lofoten, og da med tanke på følgende. For det første så har vi lurt på hvilke bekymringer og aspekter det som ikke kommer fram I ekspertuttalelsene. Og for det andre så har vi lurt på hvilke verdier det som viktige for lokalbefolkningen når de utvikler sine fremtidsversjoner for Lofoten. Og for det tredje da det spørsmålet hvordan kan disse bekymringene og verdiene bli integrert I en demokratisk beslutningsprosess rundt oljeutvinning I Lofoten. Workshopen samlet 10 deltakere. Kvinner og menn I ulike aldersgrupper og med ulik bakgrunn, fra næringslivet, miljøorganisasjoner, utdanningsinstitusjoner og fra kyrkja. For å få innsikt I hva verdier deltakerne yngste å verne om, hadde forskerne laget 3 ulike scenarier for Lofotens I fremtid. Disse ble så diskutert I mindre arbeidsgrupper. På bakgrunn av disse diskusjonene formulerte deltakerne dette budskapet til beslutningstakerne på Stortinget. Vi har ansvar for de som kommer etter oss, og vi har ansvar for det som gitt oss av de som kom før oss. Olja et kortsiktig prosjekt.
Det ikke fiskeriet, turismen og Lofotens tiltrekningskraft som uberørt natur. For meg det uforståelig at vi ikke allerede enige om varig vern av Lofoten. Det grundigt dokumentert fra mange ulike faginstanser at den smale sokken vi har her ikke gir rom for sameksistens mellom fisk og olje. Fisken den ressursen som først bygde norsk rikdom. Og sammen med reiselivet så fisken den fornybare ressursen som vi fortsatt må satse på. Og kanskje lære å utnytte enda bedre for å få økt verdi ut av. Hva i all verden tør vi å ta sjansen på at oljen for eksempel som kan gi oss økonomi og overskudd i 20 år skal på en måte forstyrre hele den prosessen som skjer i havet og gjøre at vi kanskje kan veste verdifull mat og inntekter for neste 1000 år og neste generasjoner. Folks oppfatning at vi selger et Norge som rent, et Lofoten som uberørt, som ekte, som unikt, som har en tradisjon på fiskeri, ikke minst. Det image der, det vi litt redd for å miste. Vi selger jo Lofoten og Norge som ren naturområder. Og turistene vil i antageligvis i enda mye større grad komme hit for å søke denne renheten vår, som vi selger til verden der ute. Og da jo spørsmålet om måte, vil oljeutvinningen forstyrre hele det bildet? Jeg tror ikke bare Lofoten og regionen rundt her vil tape, men da tror jeg faktisk vi som nasjon Norge også vil tape. Vi ønsker å leve av bærekraftige næringer som gir oss gode liv og som samtidig tar vare på paradiset vårt. Norge klarer seg fint uten olja vår. Verden trenger fornybar energi. Der Norge i ferd med å bli frakjørt fordi vi konsentrerer oss om en olje- og gassnæring som representerer gårdsdagen. Det haster med å gå over fra fossile energikilder til fornybare energikilder. Og da må vi spørre oss selv, skal rike Norge sitt svar på dette være mer fossil industri i et område hvor fiskeriene og reiselivet livsgrunnlaget? Olja fortida, Lofoten framtida. La olja ligge.